category for another sampling. Yes! Hva var det jeg sa? Vel for det, tusen takk! Fy faen, altså. Fikk du være i fred med denne lille bobla? Ja. Så går det veien, også på Momarken. Ja, dette så gøtt at det var Tico. Surrende tei i fjorden med bare tull. Og la andre gire på Kongsberg. Og så kommer vi hit, og så boble dømt ordene. Men tenkte jeg, nå skal vi prøve. Bare bare med å lage til en dritbra bil. Så det funket som pokker her. Herregud, så bra det går. Du har vært så nærme så mange ganger, Petter. Ja, fy faen. Og rullet på bak i fjord. Nå skal jeg vinne. Ja. Og jeg gjorde det. Gratulerer så uendelig mye. Denne gangen gikk du inn i alternativsporet i første runde for å være helt sikker. Nå gamle jeg faen ikke på noe her, skjønner du. Det tror jeg var lurt. Det var det som passet utenfor situasjonen. Ja, ja. Jeg ble bra. Ja, og så sikret du jo en pallplass i landsfinalen i bilcross. Ja, den foregående jeg tok den var faktisk i 94. Så det er 17 år siden. Ja. Nei, 23. Du er fornøyd med det, Robin. Ja, jeg er veldig fornøyd. Hæ? Den gikk litt fort, den bobla der, gitt. Ja, men den gikk fort, den operen her. Ja da. Og på hjemmebane, og... Det må være julaften og bursdag for deg og på en gang. Det er skikkelig deilig når rallycross-sesongen har gått litt stang ut i år, så var det... Da var det all in på dette, det var skikkelig godt. Yeah.